Det er på tide. Vi har sett komité etter komité ryke ut i tidenes første plank-off. Og finalistene som i dag står foran oss er BM og redaksjon. De har vist seg dyktige i alle tvekampene så langt. Men hvem er dyktigst i alle lekene samtidig? Finalen av plank-off 2017 består av en hinderløype med elementer fra alle kvartfinalene. Etter at tre egg har blitt kastet og tatt imot med en steikepanne, må tre øl åpnes med valgfritt redskap, og der den siste må styrtes i klassisk ølstafettstil. Deretter skal tre kasser hentes og stables. Et integral skal løses, og et antall hatter skal gjettes. Det fullfører vår hinderløype. La oss gå til finalen av plank-off 2017! Vi står her i dag med redaksjon, Ida og Erik. Og med BM, Julie og Ingvild. Dere har slått ut seks komiteer så langt. På en skala fra 0 til 10, hvor klar er dere til å slå ut redaksjonen? Vi må vel være 2-10 klare for det, er vi ikke det, Ingvild? Det vil jeg si. Dette er også tidenes første finale i plank-off. Hvordan føles det? Ærefullt. Men jeg regner egentlig med at begge lagene er klar. Jeg regner med at dere er klar. Ja! Jeg har hørt disse dere. Er dere klar? Ja! Klar! Ferdig! Gå!
henter Tantrofé. David henter Tantrofé. David henter Tantrofé. David henter Tantrofé. Her er redaksjonen 2017 brent inn. Og for hver neste komité som vinner, vil bli brent navn deres inn og årstallet. Redaksjonen er garantert en plass i neste plank-off. Til enhver tid. Oi. Med unntak av den perioden der vår neste komités navn skal graveres inn. Selvfølgelig! På toppen er det et lager der det er mulig, som er mulig å sette fyr på, sånn at det kommer flammer opp. Men det kan ikke Det kan ikke gjøre her inne på grunn av røykversene, så det gjør vi en annen dag. Ja, dette var jo en spennende finale, det er jo ingen tvil om det. Det var jevnt store deler av veien. Men likevel gikk da altså seieren til redaksjonen. Ja, BN må nesten ligge i hardsetting etter det her. Ja, vi har en lang vei å gå, men... Likevel skal det jo merkes at de lå jevnt veldig lenge, det er jo ingen tvil om det. Det var, var på chuggingen at man virkelig begynte å se en forskjell. Det gikk rett og slett ikke fort nok for BN, og de må nok fort trene mye på det da, til... Redaksjonen derimot hadde chuggingen på plass. Ja, men da må man jo også huske på at redaksjonen ikke gjør stort annet enn å chugge. Så det skulle jo egentlig bare mangle at den er på plass. Ja. Så da vil vi, kan vi avslutte med å rett og slett si gratulerer! Redaksjonen!